Så jeg har frokosten vår her. Ok. Og det er din jobb å hente, Sander. Hallo, hallo, mine damer og herrer, og velkommen skal dere alle være til Randulligok sesong nummer 2. Vi skal gjennom 4 forskjellige etapper. Hvis du klarer 8 av 10 utfordringer, så skal vi hoppe fallskjerm. Har du vært der før, Sander? Absolutt ikke. Nei, ikke heller. Det er mektig. Det ser kanskje ustødig ut. At vi kunne være så skamlig. Ja, ja, det er vanskelig, altså. Vi kom one with the mountains. Vi begge to. Kjøp på, Toronto! Siste delen, da! Spenn dere fast, folkens, for dette blir en knallsesong.